Jeg var veldig på søken før jeg begynte på Leadership I Heart Academy. Reiste mye, leste mye, flyttet mye, søkte en tilhørighet. Slitsom, hektisk hverdag, kan man si. Først og fremst for å hjelpe andre. Det var, jeg trengte flere redskaper, følte jeg, før jeg begynte her. Og så ønsket jeg å finne en tilhørighet, da. Tilhørigheten i meg selv, en styrke i meg selv og en klarhet i meg selv, så jeg kan tørre å tro at jeg kan realisere drømmene mine. Og så mange verktøy jeg trenger til å lære bort og finne sin egen styrke. Jeg jobber med småbarn, 1- og 2-åringer, så det er jo ikke så mye verbalt språk som blir brukt. Så det å finne flowen, kan man vel si, hos barn, og jobbe i deres energifelt, og være anerkjennende og til stede med barn. Det har hjulpet meg utrolig med den utdannelsen her også. Tilstedeværelsen min i rommet sammen med barn. Jeg tror også barna legger veldig merke til en endring i meg, at jeg også har mer overskudd, mer glede og mer tilstedeværelse i arbeidsdagene mine. Så, man lærer seg noen grep og teknikker som man kan bruke på seg selv, som gjør utrolig store underverker i hverdagen. Det å kjenne sine egne behov, først og fremst, og finne ut hvem er jeg, og hva er mine behov, og bruke den styrken til å realisere drømmen min. Det er vel heller den tilhørigheten i meg selv som jeg sitter igjen med, som jeg er veldig, veldig takknemlig for.